Ja, for det tenkte vi kunne gjøre da. Siden det er leaderboard, sant? Poengtavle, så kan vi... Hvis vi tar samme banen... Ja. Og så begynner vi samtidig. Ja. På challenge mode, eller bare vanlig? Vi kan... Hvis du har tilgang til challenge mode, så kan vi jo ta challenge mode. Så det vi gjør da, er bare telle til tre. Og så bare begynner vi samtidig. Så du gjør oppgavene på din skjerm, og jeg gjør oppgavene på min skjerm. Så da trenger ikke jeg å dele skjermen min mer, sånn at ikke du jukser. Ok, så da, challenge mode 1, bane 1. Og så sjekker vi poengtavlet etterpå hvordan det går, liksom. Men du kan jo bare... Vi begynner samtidig, og så hvis du blir ferdig, så kan du velge om du vil si det eller ikke. Ok. Så kan i hvert fall jeg si når jeg er ferdig, da. Da trykker jeg om 3, 2, 1, go! Vilde leder. Wow, 138 minutter. Lag i tallet. Ingen siffer gjentas. Venstre. 5 av 13. Nei. Jeg stresser. Vent da, sånn. Du må begynne å tenke hvor hundreplassen er, sånn. Da sliter jeg. Ja, det er akkurat jeg gjorde. Da kan jeg si 5 av 13. Ok, da har vi likt. Jeg bare tuller med, jeg bare kødder meg i sted. Flytt på siffrene for å gjøre tallet så nærme 500. Yes! 7 av 13. Ja, jeg var på det. What? Å, det er så mye fokus her nå. Må det, kan det være høyere, eller må det liksom være under? Så nær, er du på denne så nærme det tallet som mulig? Jeg er på 8. Så lenge det er nær, så nærmest som mulig det tallet, så er det jo greit, liksom. Men det trenger ikke, altså, 6000 eller 4000, hvis det er 5000 du skal ha. Ok. Nei, jeg fikk feil! Faen, det ruller han! Jeg flyr ikke av det. For det er jo selvfølgelig sånn... Nei, det går ikke! Ok, jeg fikk bare én feil. Jeg får ikke det her til. Nei, jeg får ikke det til. Vent da. Hvordan? Jeg vet ikke hvordan. Sliter på hvordan. Ja. Ok, så jeg skal... Ja, lage et tall så nærme 453 som mulig. Hæ? Jeg har 377. Ja, det er litt forskjellig. Altså, du får litt forskjellige tall, da. Lage et tall så nærme det som mulig. Ingen... Åja, sånn ja! Da skjønner jeg. Vent da. Hva er det her, da? Det går ikke. Det går sånn seriøst ikke. Det er slemt, der. Kan jeg ta den der? 462 er jo nærmest, ikke det da? Ja! Nei, klarte du! Vent da, hva du? Ja, klarte jeg. Hvorfor skjønner jeg ikke dette? 400... Jeg står fast, jeg. Ja, litt sånn fast av her, da. Ja, det sier jeg også. Jeg klarer ikke her. Ja, men sånn helt alvorlig, da. 453. 460 er jo det nærmeste. Jeg er 856. Altså, alle må være odd, men liksom, jeg får ikke det. Yeah. Ja, da, røk i hvert fall. Stryker min røyk for en stund siden av den nå. Yes, jeg klarte det! 2, 4, 6. 2, 6, 8. Jeg skjønner ikke. Dette er så trist, egentlig, for meg også. Noen som sitter og ser på noe og bare, hva er det du driver med? Jeg er glad om ikke kanskje min skjerm. Ja, takk for det, Sheldon. Det var jo ikke til hjelp. Jeg kommer ikke til å klare den her. Hvor er passknappen den? Ja, takk. Det vil jeg jo ha. Make the closest number to 5633. No repeat the digits. All digits must be even. Altså tar jeg 6000, da. Men liksom, jeg tok 6, og så tok jeg... 6024, da. 6024. Ikke si at det går. Eller hva var det nær... Du... Takk. Var det riktig? Ja. Nå er jeg på 12, jeg.
Men det er riktig, men min? Nei, det skal ikke funke. Da, si din da, så kanskje jeg kan hjelpe deg. Lag et tall så nærme 4, 5, 3 som mulig. Og så skal ingen siffer gjentas, og tallet skal være et partall. 4, 2, 8? Funket ikke. 4, 40? Ja, da er det to, da er 4 to ganger. Mine bøgger. Du skiller på bøggen. Ikke sitte og hørte på søp opp nå. Ok, lag et tall til 1341. Ingen samme tall. Alle tall må være partall, og det høyeste tallet må være på tiereplassen. Men da, nå skal jeg trykke på det. 4, 6, 0. OK. Men det funker jo ikke! 4, 5, 2. Ja, men det er jo... Hæ? Men hvorfor funker det? Alle siffrene skulle jo være partall. Hvorfor funker 4? 5 er jo et oddetall. Eller har jeg blitt lurt hele barndommen min, liksom? Nei, vent da. 2. Den klarte. Jeg må ha hjelp her. Da må du, jeg må ta deg igjen først, skal vi se her. Jeg er på 12, jeg. Hva er det du trenger hjelp til? Det er 1341. Ingen av samme tall. Alle må være partall. Og det høyeste tallet må være i 10 siffre. Eller så må det være der. Ja, da tar du 1300 nok igjen, var det? Men det må være partall. Mm. Vent da, det er vel partall. 208, eller 2064, for eksempel. 206. Funker det? Ja. Faen, men det funker med en gang. Jeg burde ikke hjelpe deg. Make the closest number to 83.000. Lag et tall som nærmer 8.243. 8.240. Nå er jeg oppe på 12. Nei. Ja! Jeg klarte det! Er du ferdig? Ja, jeg er ferdig! Ja, hvorfor er dette så vanskelig da? Ok, men da kan jeg dele skjermen min, og så kan du se at jeg sliter. Lag et tall så nærme 2, 5, 3, 5, 7 som mulig. Det er ingen siffre gjentas. Alle siffrene er partall, og høye siffre må være for 10-plassen! Ja, endelig. Faen, det ruller han deg, altså. Laget tall så er det så nærmest 63.516 som mulig. Ingen siffre gjentas alle. Hæ? Du får jo et lavtall. Jeg fikk jo 20.000 mer. Laveste siffre på 1000-plassen. Ja, jeg tok én på det der. Yeah! Er du ferdig nå? Hvis det ikke telles at jeg trykker på next, så blir jeg lei meg. Ok, da er det the moment of truth. Skal vi se her. Poengtavlen. Det var X-Chef du spilte her, challenge mode 1. Hva heter brukeren din? Tobias. Tobias? Ja. Hæ? Nei. Jeg ligger på 5. Du ligger på 8. Jeg fikk bare 10 poeng mer enn deg da. Du var... Hvordan? Fikk du mer poeng enn meg, eller? Ja, det gjorde du, vet du. Jeg fikk 10 poeng mer enn deg. Men du har jo 2 minutter kjappere enn meg nå. Men du har tellet poeng mer, da. Så... Neida, men godt spilt. Det var... Ja. Det var ikke... Når du er under press, så var ikke det like lett. Nei. Det kan vi si. Men hvordan vil det med 138 minutter kan ligge først? Er jo... 138 minutter? Ja. Oi da. Og monthly. Oi, der er det en som har 3 minutter. Det var gøy. Mm. Hva synes du om challengen meg mot deg? Det var gøy. Nice. Å se hvor irritert du ble på denne oppgaven der. Hei, men hvorfor funker det? Ja, men helt seriøst liksom. Bare sånn her. Åja, du kan bruke 5 i partallet, fordi at det er 8 siffer og ikke 8-12. Ja, det gir jo mening. Nei, det gir ikke meningen plass, men det er greit.
Det får bare være. Det er matte. Men det er derfor vi spiller dette her, fordi det jeg trenger å lære, og det er kanskje noen andre som trenger en lettere vei når det kommer til matte. Uansett, det var det. Kan du gi noen oppfordrende ord til de som ser på noe, for hvorfor de skal være med og spille nummer 3? Dere må være med og spille nummer 3, fordi dere kan snakke med Preben. Dere lærer matte, og Preben blir irritert. Det skal ikke mer til enn det. Det kan ikke gjøres bedre enn det da, Tobias. Tusen takk for at du var med og spille. Vi snakkes. Ja.